Ja, god dag alle sammen. Jeg ser at det fortsatt er noen som holder på å logge seg inn, så vi gir det en 20-30 sekunder, og så starter vi dagens webinar. Ja, da tenker jeg vi sier at klokken er slagen, så hjertelig velkommen til dagens webinar her fra Tid til Øvrig, hvor vi skal snakke om varslingstjenester. Varslingstjenester, hva er nå egentlig det? Jo, det er et tilbud som vi har til virksomheter. For i dagens samfunn så har vi det vel alle sånn at når noe skjer, eller vi vil ha opplysninger om noe, så vil vi ha det raskt, effektivt, tilgjengelig. Og de fleste av oss, vi går rundt med denne her på oss og med oss hele tiden. Så, sånn som her i forrige uke, så satt jeg i et møte, og bom, så forsvant internettet. Da ville jeg veldig gjerne hatt et varsel om at det skulle skje. Nå var ikke det helt mulig på forhånd, for her var det noen som hadde gravd over en kabel. Men ganske raskt så fikk jeg en SMS på min telefon som opplyste om nettopp det. Det satte jeg stor pris på. Andre områder som blant annet kommuner bruker når det gjelder varsling, det kan være at de har tenkt til å stenge vannet. Strømselskapene kan melde om strømbrudd, eller man rett og slett varsler om et pågående veiarbeid eller andre saker. Så vi som nå skal ta dere igjennom de neste 30 minuttene er meg selv. Jeg jobber i Tietøyre Data Services. Det er en enhet som kanskje ikke alle kjenner til. Men det jeg tror veldig mange av dere på kollen kjenner til, det er Infotorg. Det er vår portal som jeg vet at mange er kunder på, og som vi har levert til markedet i over 40 år. Sammen med meg i dag så har jeg Thomas Nessan, som er driftsleder for farlig avfall i Trondheim Renholdsverk, og Kristoffer Rask Olsen Rå, som er daglig leder i Stix Utvikling. Vi har altså med oss både en kunde og en partner. Og partnere blir viktigere og viktigere for oss for å betjene markedet og markedets forventninger fremover. Men før vi går inn på løsning og tjenester, så skal jeg ta noen praktiske opplysninger. Det er mulig for å stille spørsmål underveis i webinaret, men de må stilles i chatten. Alle spørsmål vil bli besvart på slutten, og er det veldig mange, så vi ikke rekker alle, så vil vi besvare det og sende ut svarene tidligere. Det blir laget opptak fra webinaret, som vil bli sendt dere, sammen med presentasjonen og spørsmål og svar. Hva vi skal gjennom de nærmeste 30 minuttene, det er denne introduksjonen. Og etter hvert så overlater jeg ordet til Thomas, som vil ta dere gjennom Trondheim Renholdsverks erfaringer. Han vil igjen gi ordet over til Kristoffer, som vil fortelle mer om ulike bruksområder og muligheter med løsningen. Og så avslutter vi med en oppsummering og spørsmål og svar. Som jeg nevnte, så er det kanskje ikke alle som kjenner data services, men nesten alle har behov for data i dagens samfunn for å betjene kunder og ansatte og ta vare på muligheter. Og i over 40 år så har vi med Infotorg levert data til virksomheter og marked. Det vi opplever er jo et marked i stor endring. Data blir viktigere,
og kildene blir flere og flere. Det gjør at man trenger tilgang, men også orden og kontroll og oversikt og hjelp for å se alle nye muligheter. Som mange av dere kjenner til, så har jo vi i en årrekke levert data fra mange offentlige kilder, som blant annet Folkeregisteret, Brønnøysundregisterne, Kjøretøysregisteret, AA-registeret, Eiendomsdata, Småbåtregisteret og en rekke andre registre. Vi vet jo også at virksomhetene har sine egne data, datakilder, og de blir det bare flere og flere av. Det kan være værdata, flomdata, sensordata og så videre, og alle disse dataene vil kunne danne grunnlag for gode KI- eller AI-løsninger. Men for å komme dit, så er det viktig med orden i eget hus og datakvalitet. Det er bunnplanken, så data er viktig og vil også fremover være viktig. Vi har, som jeg nevnte, i en årrekke levert både Infotorg til markedet og disse kildene, og vi har levert dataene på ulike måter. Dere har kunnet gjøre oppslag med svar direkte på skjerm eller telefon, og dere har kunnet få data tilsendt inn for integrasjon i fagsystemer og løsninger som både offentlige og private virksomheter har tatt i bruk. I tillegg så har vi for mange av dere forvaltet porteføljer for å holde datakvaliteten oppe på grunndata. Så kjente, kjære ting fra oss er data access-tjenester, som vi kaller det, eller tilgang til ulike kilder, og data governance-tjenester med forvaltning av muligheter og løsninger, og datakvalitet og sikkerhet og orden i bånd. Men som jeg nevnte, så er vi jo i et marked i stadig forandring, så og konkurransen er annerledes nå. Tilgang til alle de offentlige kildene er jo delt opp på en annen måte enn i fortiden, og vi er klare for å møte fremtiden. Så fremover vil dere få mulighet til og informasjon om mange nye muligheter og løsninger fra oss. Noe av det spennende vi har i kurven som kommer rett rundt hjørnet, det er datakatalog. Her kan man få se og få oversikt over kilder og tilgang til andre leverandøres data, egne data og oversikter på ulike premisser og en markedsplass hvor man kan leke med data, lage nye dataprodukter og jobbe med å ta fram nye løsninger. Så dette er rett rundt svingen. Stay tuned. Vi vil komme med masse mer informasjon til dere. Og selvfølgelig, for å betjene alt dette, så er vi helt avhengige av partnere. Nye og gamle partnere for å levere gode løsninger til markedet. Og nettopp det gjelder jo også for dagens løsning. Dagens løsning er en løsning som leveres av Stix, hvor vi i Tietøvre Data Services leverer data inn til deres fagsystem, varslingsløsningen, og de står for utsendelse av varslinger i ulike kanaler og selve fagsystemet hvor dere kan jobbe med de ulike uttrekkene og finne hva dere skal varsle for og med. Så da er vi på vei over til vår neste foredrags- eller innlegger, og det er deg, Thomas. Tar du over styringa, så kan du presentere deg selv. Takk, Marianne. Hei, navnet mitt Thomas Nessa. Jeg har gleden av å være leder for avdeling av farlig avfall i Trondheim Brannsvek. Sammen med mitt flotte team av engasjerte fagfolk sikrer vi at farlig avfall som samles inn blir riktig klassifisert, emballert og sendt videre til sluttbehandling, og ikke havner på AV i andre avfallsfraksjoner.
Trondheim Renholdsverk har på oppdrag av Trondheim kommune ansvaret for at renovasjonen går på skinner for alle byens husholdninger. Med 170 engasjerte medarbeidere fordelt på avdelinger som administrasjon, kundesenter, brukom, utsortering av mat, vedlikehold, innsamling og transport, og ikke minst avdelinger for farlig avfall, sørger vi for at Trondheim forblir ryddig. For å holde alle oppdatert bruker vi Stix til å informere om endringer i tømmedager eller andre situasjoner som kan sette en stopper for renovatørens daglige rutine. Innsamling av farlig avfall utføres to ganger i året per husstand. Varsling om innsamling sendes til de forhåndsdefinerte områdene som er satt opp i systemet. Siden byen stadig er i utvikling, må vi ha en fleksibilitet til å redigere, tilpasse rutene etter hvert som nye avfallsløsninger blir innført i ulike husstander. Det gjør at vi alltid kan sikre en effektiv og oppdatert innsamlingstjeneste av farlig avfall, uansett hvordan byen forandrer seg. Vi bruker forhåndsdefinerte tekstmaler ved utsendelse av SMS, og det spesifiserer hvilken adresse det gjelder, hvilken dato vi kommer inn til avfallet, og hvor avfallet skal stå hen for at vi skal få hentet det. Dette gjør det enkelt å rydde for alle, sånn at avfallet blir hentet på en riktig måte og rett tid. Vi er 11 ansatte på avdelingen som ruller på oppgavene for å holde alt i gang. Og med live sporing av kjøretøyet kan vi alltid se hvor bilen har vært. Og dersom vi bytter sjåfør eller av annen grunn, kan hvem som helst hoppe bak rattet og fortsette innsamlingen. Sjåførene legger også inn merknader i kartet hvis det er utfordringer med å finne beholderen eller spesielle forhold som gjør innsamlingen vanskelig. For eksempel, ja, innkjøringen er spesielt utfordrende. Det gir oss en mulighet til å planlegge og tilpasse oss, sånn at innsamlingen blir så smidig som mulig, uansett hvilke hindringer vi møter på veien. Farlig avfall, hva er det? Jo, det er avfall som definerer stoffer som kan være skadelige for helse og miljø, og det må håndteres på en stor forsiktighet for å unngå forurensning eller skade på mennesker og dyr. Og det er jo da regulert i avfallsforskriften kapittel 11, som setter klare krav for hvordan sånn avfall skal behandles. Det strenge regelverket sørger også for at avfall blir håndtert på en miljømessig ansvarlig måte. Etter plukkanalyse fra mars 2024 ble oppdaget en feilsortering på bare 0,4% av farlig avfall i både restavfall og kildesortert matavfall. Det viser jo egentlig da tydelig at innsamlingsløsninger for farlig avfall fungerer godt, og at innbyggerne er flinke til å sortere korrekt når avfallet hentes på husstanden. Det gir oss en god indikasjon på at rutiner og folkeinnsats er på rett spor. Da gir jeg ordet videre til Kristoffer, så kan vi få litt mer teknisk innsikt av løsningen. Takk for meg. Takk, Thomas. Mitt navn er Kristoffer, jeg er daglig leder i Stix, og har hatt stor glede av å samarbeide med Trondheim Renholdsverk nå i flere år. For de av dere som ikke kjenner til oss, så er vi en leverandør av varslingsløsninger og en del andre typer løsninger til offentlig sektor og en del større virksomheter i Norge. Vi leverer flere ting, men det er jo da altså varsling som har vært hovedproduktet i lengre tid, og det vi snakker mest om her i dag. Når vi snakker om varsling, og spesifikt varsling til befolkningen, så får vi ofte spørsmål om, ja, hva er det, hva kan det brukes til? Så
tenkte jeg at det kan være nyttig å gå gjennom noen konkrete bruksområder. Da har man jo først og fremst det som påvirker befolkningen direkte. Sant? Og det er jo rett og slett sånne ting som for eksempel fremkommelighet, sant? Hvor det kan være interessant å varsle om veiarbeid, hvis du skal stenge vei, du skal asfaltere, du skal bytte rekkverk, du skal gjøre andre ting som gjerne gjør det at individer der ute må gjøre en endring i dagen sin, for eksempel velge en annen rute til jobb. Det kan være større utbyggingsprosjekter eller mindre utbyggingsprosjekter for den saks skyld, hvor du har generering av støy, det kan være støv, det kan være andre ting som gjør at det er nyttig for folk rundt anleggene å bli informert, og gjerne helst bli informert tidlig om det som skal foregå. Og så har vi jo en veldig viktig ting, og det er jo såkalt essensielle tjenester. Viktigst her er jo selvfølgelig strøm og vann. Så hvis du for eksempel synes det er kjekt å dusje om morgenen, så setter du gjerne veldig stor pris på å få beskjed om at vannverket har tenkt å stenge vannet ditt klokken 8 på en mandag morgen. Så får du tatt den dusjen før vannet forsvinner. I forbindelse med planarbeid så er det også relevant med varsling. Hvis du for eksempel holder på med en omregulering eller en generell endring i planverk, så kan det være interessant å få en dialog med publikum, eller rett og slett bare distribuert informasjon på en effektiv måte. Sånn, og det kan være noe så enkelt som å informere publikum at nå har det vært oppstart i et sånt type planarbeid, og henvise til at man kan finne informasjon på kommunen eller fylkets hjemmesider. Da blir folk informert tidlig, de får en anledning til å si sin mening og rett og slett komme med de viktige innspillene før arbeidet har kommet så langt til at man får hensyn til de på en ordentlig og god måte. Innenfor skole og helse så er jo varsling også veldig relevant, og det kan være alt fra informasjon til elever ved skolestart om bruker navn og passord til skolens IT-tjenester. Det kan være foresatt informasjon, pårørende informasjon og andre informasjonselementer som kan være aktuelle å sende via SMS eller e-post eller noen av de andre kanalene som vi støtter. Sist men ikke minst, så brukes løsningene rimelig mye til intern kommunikasjon. Og da er det jo gjerne internt i organisasjonen hvor du informerer om for eksempel HMS. Sant? Hvis det er satt opp øvelser, det skal kjøres kurs eller andre sånne type HMS-relaterte ting. Det kan være noe så enkelt som informasjon om at man bør holde litt avstand ved kaffemaskinen når høstinfluensene er i full sving. Og en rekke andre sånne type budskap er veldig enkelt og greit å få ut via en sånn varslingsløsning. Men det er ikke begrenset til disse tingene som står på listen her, og det brukes til veldig mye mer enn det som dere ser her. Når vi snakker om funksjonalitet, så er det egentlig ganske sammensatt. Kjernen i løsningen har historisk vært varsling, så det vil si varsling internt og varsling mot befolkningen. Men man har også slike ting som beredskapsarbeid og hendelseshåndtering. Og i det så ligger jo det håndtering av hendelser. Det kan være planlagte hendelser, eller det kan være uforutsette hendelser som for eksempel ulykker. Det kan være branntilløp på en skole for eksempel. Da har jo du normalt et planverk som er satt opp med ansvarlige for ulike steg i planen, og ikke minst hva disse skal gjøre som del av håndtering av hendelsen. Og da hjelper vi med å sørge for at hendelsene blir håndtert på en god og trygg måte. Man kan varsle i forbindelse med hendelsen, og ikke minst når man kjører en postmortem etter endt hendelse, så får man en indikasjon på hvor godt man har håndtert dette gjennom til den planen som man har. Tidligere så var vi også inne om planarbeid,
hvor både kommunale og fylkeskommunale ansatte gjør et veldig stort stykke arbeid i forhold til å finne ut hvem det er som blir påvirket, som for eksempel ved ekspropriasjon knyttet til utvidelse av fylkesvei eller tilsvarende. Og da bistår vi denne løsningen i det arbeidet, sånn at man kan bruke mer tid på det faktiske gode planarbeidet som må gjøres, og mindre tid på sånne dumme, kjedelige oppgaver som å finne ut hvem det er som er innenfor områdene. Dette er noe som vi kan hente ut veldig kjapt og greit med gode data levert, blant annet fra Tieto Evry og disse offentlige registrene som Tieto Evry formidler via. Videre så benyttes jo løsningen òg til dette som Thomas har vært innom, med styring av ruter, håndtering av kjøretøy og loggføring av hvor disse har vært, når de har vært der osv., sånn at man kan se at man har betjent publikum, for eksempel innenfor renovasjon, på en god måte, og ikke minst når man har lovet publikum at man skal gjøre det. Videre så har vi eiendelsregister. Og det er et register som holder styr på mobile, altså flyttbare eiendeler, for eksempel aggregater, graveskuffer, alle mulige egentlig høyverdi eiendeler som du ønsker å vite at befinner seg på riktig plass. Så for eksempel så kan det være greit å vite det, at det aggregatet som benyttes, eller som skal benyttes i et prosjekt, faktisk er innenfor anleggsområdet, at ikke noen har tatt det med seg en annen plass. Da unngår du driftsstans i anlegget fordi at du mangler essensielt utstyr. Og så er det jo også et vanlig spørsmål om hvem er det egentlig som kan bruke varslingsløsninger? Og da er det jo, når vi snakker om befolkningsvarsling, så er det jo kommuner, fylkeskommuner, offentlige instanser og ikke minst offentlig eide virksomheter. Så da snakker vi om IKS-er og den slags organiseringer som har et allmennyttig formål, og som har gjerne en såkalt rett eller plikt til å gjennomføre varsling mot befolkningen i forbindelse med den funksjonen som man har. Tilgang til data er jo formålstyrt, og dette her er noe som er nedfelt i lov. Forskjellige enhetstyper blir påvirket litt forskjellig, men der har vi veldig mye kompetanse i forhold til å identifisere hva slags formål man har som enhet, og hvordan man kan og ikke kan bruke varslingstjenesten. Så der er vi en sparringspartner for kundene våre. Men hovedregelen det er allmennyttige og kritiske meldinger. Det er det som sendes ut via varslingsløsningen. Du gjør ikke type sånn markedsorientert varsling, så hvis du for eksempel er fristet til å sende ut invitasjon til torgdag, så er det ikke helt det du skal gjøre. Det blir markedsføring. Som dere ser, kundene våre er jo innenfor flere segmenter her. Fylkeskommuner er selvfølgelig kjempeviktig for oss. Vi jobber veldig tett med disse i forhold til å sørge for at de får den attention som de trenger, og at de får dekket alle sine løpende behov knyttet til det forvaltningsansvaret som de har. Vi jobber også tett med aktører som gjør veldig store utbyggingsprosjekter, sant? Det være seg innenfor helse eller kollektivtransport. Bybanen her er et eksempel. Og vi jobber tett med aktører som har et nasjonalt nedslagsfelt, som Statens vegvesen, der alt av hendelser langs vei varsles, og ikke minst aktører som Trondheim Renholdsverk, som vi har hørt tidligere, som forteller om det som er viktig for de, som er renovasjon. Og da skal jeg gi ordet videre til Marianne. Marianne, er du mutet? Takk skal du ha, Kristoffer. Da går vi videre nå med en veldig rask oppsummering. Trondheim Renholdsverk har jo dratt oss gjennom hva de bruker det til,
Og en av de store fordelene her jo at dere har en mulighet til å varsle mange, enten de innbyggere, kunder eller ansatte, raskt i løpet av kort tid på en enkel måte. Og Kristoffer har jo fortalt oss litt om ulike måter og bruksområder for systemet, så det vi ser på nå bare hvordan komme i gang. Jo, dere kan komme enkelt i gang ved å ta kontakt med en av våre selgere som vil hjelpe dere med avtaler, eller Kristoffer som vil kunne kjøre demo av systemet dersom dette ønskelig. Så ser vi at det kommet noen spørsmål i chatten, så da går vi raskt over til den. Og der så jeg, Kristoffer, at det var i hvert fall stilt noen spørsmål til deg, så skal vi se. Vi starter her oppe hvor det første spørsmålet støtte Stix SMS Gateway-tjenester som benytter SMPP, HTTP/HTTPS, altså post og get? Ja, nå litt usikker på eksakt hvilken ende som det spørs om her. Det som greit å vite at vi direkte knyttet mot samtlige teleoperatører i landet. Så det vil si at hvis noen ber om å sende ut en melding via oss, enten via våre API som støtter post og get og alt skjer via sikre forbindelser selvfølgelig, så går meldingene direkte fra oss til teleoperatøren. Det ingen forsinkende mellomledd der. Så hvis du har et fagsystem for eksempel som veldig mange av våre kunder har, så kan du knytte disse opp mot den samme varslingsløsningen som en vanlig bruker benytter i nettlesere. Ja, så har vi et spørsmål til som støtter Stix flere brukere som faktureres separat for konsumerte tjenester? Ja, det rimelig sentralt i dag. Før i gamle dager så var det sånn at vi fikk samle fakturer, men nå så gjør vi direkte fakturering på en sånn måte at kostnadene automatisk sendes til riktig prosjekt hos kundens organisasjon. Så da får du en automatisk håndtering sånn at ikke du får masse ekstra arbeid liksom med prosessering og splitting og alt sånt som man holdt på med i gamle dager. Det neste spørsmål vi har er varsling kun i form av SMS, eller støtter dere e-post og talemeldinger i tillegg? Vi støtter både e-post og talemeldinger i tillegg til SMS, og vi har en mulighet for å lage egne connectorer sånn at du får distribusjon via andre kanaler i tillegg for de som har noen spesielle behov. Det kan være for eksempel egne fagsystemer som skal få informasjon inn når en varsling gjennomføres. Så det sånne ting som vi kan gjøre. Ja, dette var gøy. Her det mange spørsmål. Kan Stix sende varsel basert på objekt og anlegg i kart? For eksempel alle boliger som har et felles vann- og avløpsrør, eller boliger langs en gate for kvisting? Ja, nå det selvfølgelig det som vi gjør jo avhengig av hvilke data vi har tilgang til. Så fremt dette data som tilgjengeliggjøres for oss, så kan vi hente det inn, og da vil det kunne lage grunnlag for varslingene. Spesielt dette som gjelder kvisting langs vei veldig enkelt løst, hvor vi har muligheter for merking av vei, du kan si noen ting om radius, du kan gjøre en rekke ting rundt det utvalget, og veldig lett gjøre den typen varsling. Jeg ser det mange flere spørsmål i chatten. Vi tar ett spørsmål til før vi avrunder, så vi blir riktig på tid. Da kan vi ta dette. Går det an å varsle hele kommuner, eller det begrenset hvor mange man kan nå? Du kan varsle hele kommuner ganske så enkelt. Nå jo kommunen i Norge av veldig varierende størrelse, alt fra noen få hundre mennesker til veldig, veldig mange mennesker. Det eneste som greit å vite om at vi sørger for at vi former trafikken på en sånn måte at vi ikke overbelaster mobilnett i et område med ekstremt mange meldinger. Men ja, du kan varsle hele kommuner, ingen problem. Så bra. Da begynner tiden vår å løpe ut, og jeg ser det noen flere spørsmål i chatten. De vil vi besvare. Alle spørsmål som har vært sendt inn vil bli med sammen med PowerPointen fra webinaret og opptaket.
så dere vil motta en mail fra oss på det. Og har dere flere spørsmål eller ønsker å komme i gang eller få en demo, så ta kontakt med våre selgere, Arne Marius eller Richard eller Kristoffer. Så vil vi hjelpe dere i gang med det praktiske og avtaler. Og de fleste vil fort kunne komme opp i løpet av en ukes tid, dersom avtalen på plass. Da gjenstår det bare å ønske alle sammen en strålende dag. Hei så lenge!